Hallo, og velkommen tilbake til en etterlengta practice round med Mats og Edvard. Ja. I dag så er vi tilbake på Bygg, som akkurat har åpnet igjen, nyåpnet. Vi måtte til og med sette opp litt av kurvene, mest vettelig, ikke oss. Ja. Så vi har ikke spilt banen på lenge, vi skal vise hvordan man gjør det. Eller det jeg har sagt, vi har egentlig filmet en practice round her før, men det vi ikke klarte da var å vise hvordan du gjør det. Ja. Det gikk veldig dårlig. Vi viser vel egentlig hvordan man ikke gjør det. Så Vettel kan ta med litt sånn kast. Jeg har en fin kast på hull 7 hvis ikke jeg husker. Halvveis til kurva, tror jeg. Så. La oss bare begynne. Ja. Jeg skal ikke kaste P2-er. Let's go. Det ikke det man sier? Da tar jeg så litt plass opp her da. Nei. Jeg tenker to, jeg. Ja, jeg tenker også to. Ok, hull 1. Det er ikke rett frem lenger, sånn som du var på Kongen av Bygg. Men det er ut til den, og det er du må lande på det grønne, hvis jeg kan si det sånn. Men, hva skulle jeg si da? Nei, jeg husker ikke hva jeg skulle si. Jeg bare kaster. Den kan gå i den. Det var ikke så langt ifra. Nei, det var ikke. Prøver den til, Justice. Nei, den går ikke i. Nei, ja. Ikke dritt langt unna den, heller. Nei, jeg er ganske. Vi har mot, er da. Har du mot? Du er så modig, du. Nei, så klarte du det også. Ja. Ja. Det var ikke like pent som meg, men det funket. Ok, Ace Run, men... ja, mitt var vel egentlig ikke helt Ace Run heller, da. Hæ? Det var ikke helt Ace Run mitt heller. Nei. Vi får vente med det til Kongen av Bygg, må ikke det? Ja, på det hullet her så bør det være et ace eller en eller to. Ja, synes det nesten må være en ace eller to. Og så har vi nye t-skjorter. Jo. Vettel kommer de til oss nå. Så Bulgymars logo, PDGA-nummer, etternavn. Og så, så klart, de som ville ha kunne få litt bakpå. Så da, jeg og Mats valgte da Instagram-kontoene våre. Selvfølgelig. Men altså, Kongen av Bygg, det er jo den gøyeste turneringen. Det var liksom... Mia Frisbee, eller Bogeyboy som det heter, starter jo her. Mia Frisbee. Altså, Vettel burde egentlig ta med et klipp fra liksom utkastet vårt på den practice round vi hadde da. Ja, ja. Introen min, for det første, var klasse. Og så har jeg Vox to hoder. Hallo. Første hull er 70 meter. Det tror jeg det blir, det er gøy, altså. Skal jeg ta den? Ta... Nei, ikke ta den. Ikke gjør det verre for deg selv. Eller jo, det var jo den første, da. Ja, det er møllingen. Ja. Ja. Altid møllingen. Er kurva høyere? Ja. Ja. Men det er jo... For dette her sto det egentlig en ny kurv før. Ja. Yes! For en putt. Skal bare sette den Justicen her, da. Åh, de kaller meg god for en grunn. Hæ? De kaller meg god for en grunn. Ja. Sava. Bare flaks. Yes, da er vi på hull 2. Ikke sant? Hull 2. Hull 2, ja. Det er bare likt sånn som det har vært i alle år. Sånn som i alle år? Ja. Det har skjedd noe her da. Er det OB i sandkasse? Hæ? Er det OB i sandkasse? Ja. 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 Jeg kan få snakke om hva som har skjedd her som er ganske fint. Okay.
For de nevner det å gå i. Gjett hvem dere tror som har gått i på en på det hullet her. Å, som en nuke, men det var ikke en så deilig nuke da. Det var en Vetle Salvesen nuke. Hvis jeg kan kalle det det. Å, oh, den her kan finne på å gå i den. Å, oh, hva slapp du da? Fy søren. Fy søren. Hva er det, Trond? Ja. Ja. Du vet, nuke på det hullet her, det er perfekt, for du kaster den bare på heiser, hardt. Og så ja. Går den i kurv. Ja. Eller mot kurv, da. Ja. Er ikke at den går i kurv hver gang. Og i dag har det kommet en benk, det er jo litt koselig. Ja. Kommer løpende Vetle Salvesen her også. Kunne jo plassert den benken på en T-stem, sånn at vi... Hvor er det vi venter mest? Jeg vet ikke, men ikke der i hvert fall. Nei. Det er sånn som, Eskil gjorde på den der, ja. På Kongen av Bygg. Og vi alle var sånn, vi synes det var helt sinnssykt. Eller han lå vel enda nærmere da, han skal få det. Bra, Mats, nå må jeg sette min. Ja, du må det. Yes! Det er bra. Ja, jeg har uttatt den. Ja, det bør du ta nå. Skal jeg ta min egen banerekord? Ja. Jeg får prøve. Det var faktisk grunnen jeg eisa også. Det kjipet var at jeg lå minus 9 med 2-1 da. Ok, hull 3. Har du noe å si om det, Edvard? Dette er kanskje det som kommer til å skille oss mest. Ja. På Kongen av Bygg, for du har Ove hele venstre sida, ned der. Og Ove bak kurv. Og så er det et av de lengre, så du må kaste langt med presisjon. Det er jo over 100. Det er, ja, det er vel litt, ja, rundt 100, er det ikke det, egentlig? Ja. Så Mats kommer til å vise hvordan man gjør det, men instinkt. Ja. Ja, instinkt, ja. Ikke funk. Nei, det er alt for kort. Det er for kort, men det er i hvert fall ikke OB. Første par. Skal vi se en birdie her. Jeg kaster da Colreen. Det er den beste disken noensinne. Den er så obo, den. Åh, oh. Gud. Da tar jeg den til, da. Ja, ja. Det er greit å komme obo obo innimellom. Åh, oh, yes, Edvard. Yes, Edvard. Det er en park, den. Skipp bort. Hyggelig. Yes, det var deilig. Bra. Takk, Mats. Wow, hva er du? Hæ? Den satt på sekken min. Herregud. Hva da? Oi, kalla. Jeg trodde det var mega... Sikkert giftig. Jeg trodde det var en blanding av en veps og en larve. Jeg fikk helt panikk. Oi, oi, oi. Fytti. Han bare satt og chillet her på sekken. Ikke trygt. Men, Edvard. Hallo, Mats. Vi gikk jo samme linja når vi kastet bra, da. Gjorde vi ikke det? Sånn over de regnene der. Ja. Er det linja vi må gå for? Ja. Jeg synes egentlig det er safe for å kaste litt ut her, men noe litt understabilt, eller? Og så komme inn igjen? Ja. Ja. Safest er jo bare å spille seg ut der og ta et par. Wow! Så dere når jeg skadet meg? Nei. Det svir. Heftig. Okay. Ja, ja. Sånn går det. Inn i postkassa. Perfekt. Ah, der nede, ja. Det var jo... Ja, det er ganske... Ja, ja, jeg skal putte herfra. Tredje kastet? Jeg tredje kastet herfra, ja. Det er et godt run der, altså. Det er det, men du må gå i. Nå er det jo nesten en sånn grøft nedi der. Eller på OB-en. Man kan bli stoppet av det gresset der, kanskje. Hvis man er heldig. Var det Thunderbirden? Oi! Hvordan er H3-en da? Den er der. Så kort! Jeg kom nærmere, nei. Jeg må prøve å putte herfra. Dette ble mye nå. Jo da, dette er gimme. Er bra, Edvard. Det ble en dobbel! Er bra. Moving on. Jeg fikk en dobbelt bogey på forrige, det vil du ikke. Men nå er jeg på hull 4. Dette hullet er også nytt. Ja, det var jo det også, sa vi det.
Ja, jeg vet ikke. Dette er i hvert fall nytt. Her har du et gap, et gap, et gap. Du har masse gap. Målet er å komme seg til den kurva som var på hull 2. Så jeg tror jeg plukker opp justicen min igjen, og så går jeg for den. Ja, kan du kaste bedre? Og det er OB i sandkassa, er det ikke? Jo, det er det. Men jeg gikk ikke dit, heldigvis. Hva er det som kommer bak deg? En lastebil? Og det er den. Håper ikke han skal opp her. Det kan bli ubeleilig. Og Mats kaster mot han. Nei, skal han ikke den veien? Mats parka det. Jeg må bare prøve en til. Nydelig, Mats. Takk. Det kan jo godt hende. Ta et kast fort. Jeg kan ikke kaste når han kommer. Oh. Oi, der kommer jo han også, faktisk. Ja, han skulle opp her. Ødela mye. Kommer det en lastebil opp her? Jeg vet ikke helt. Sånn som dere ser, så kommer det en lastebil. Det ødela litt for at jeg skulle få tatt et tilkast. Men det er sikkert greit, for han har sikkert dret meg ut av. Det var litt greit at vi ville bli ferdig med hullet nå, da. Før han kom. Jeg håper han bare stopper der. Nei, men vi har jo det hullet bort der, da. Og, han skal sikkert stå der også. Inntil videre. Ja, men hvorfor kjørte han ikke bare over der i stedet, da? Har det ubehagelig en lastebil? Ok. Åh! Så dårlig kast. Jeg vil si at... Åja, jeg ble ikke parkt der. Gjorde du ikke? Nei. Ja, da er jeg glad. Jeg skleier litt lenger. Ja! Hvor var den? Der? Den var pen. Og kanskje... En av to ting som var bra fra meg på den practice runen. Inntil videre så har jeg ikke gjort veldig mye pent, men... P2 i kurva. Åh, så lavt. Ah! Så det er den kurva vi skal til, ikke den jeg sikta på. Mats er så busy. Han blir alltid ringt. Jeg må kanskje begynne å legge... Jeg må egentlig begynne å legge meg opp snart, fordi det er... Jeg legger meg til testers på testers, så jeg putter jo som en jøk for tida. Ok. Der. Rett i kurv. Han stoppa der, ja. Det var veldig leilig. OB. Gutt. Jeg har ikke puttet det dårlig på lenge. Gjør vi? Oh my god, jeg har jo enda en tester. Ja, får ta den i blinde nesten. For mye. 5. Jeg fikk en 6'er. Vi skriver ikke. Den tels. Jeg måtte bare få den ut. Mats, jeg fikk en 6'er. Jeg ligger pluss 3. Som er litt tabbert, nå er jo putten våt. Og Edvard er bak kurva. Jeg gjør ingenting. Prøver du å drepe meg, eller? Det er slemt å si. Minus 3 til 4. Det er ganske ideelt. Pluss 3 til 4. Ja, liker det. Ja da, vi får slette denne practice runen nå. Hull 5. Dobbelmando. Kurva står bak der. Ikke noe mer hokus pokus, Edvard. Ikke noe mer hokus pokus. Nei. Eller blir putting, da. Det kan ikke bli hokus pokus mindre. Ja. Tre! Feil gap, men... Mats, det er den andre kurva, det er ikke den der til venstre der. Ok. Den har akkurat helt snill med meg. Eller... Nei, den har egentlig ikke det. Så... Jeg gir den til sjanse. Mange andre disker i baggen som burde fått en sjanse, men... Ja, ja. Ja. Akkurat sånn som meg. Du skal ut av baggen. Oi, oi, oi.
Jeg skal ta den til. Kan legge ut den der andre practice run, hvis jeg spilte +2 sammenlagt. Skal jeg gå? Nei, jeg går ikke over. Da var det +4. 3! Yes! Skip! Jeg håper jeg klarer å skjerpe meg litt. Ja, men kjenne på den. Luster er egentlig den deiligste plastikken. Ja, Luster T-Bird. Den er så digg. Oi! Den var ganske deilig, ja. P-Line P2. Ja, det er den over. Det er ikke sikkert... Edvard, det er ikke sikkert seerne vet at du har byttet putter i det siste. Nei, men... Keystone var liksom... Jo, men... det som er... Jeg har ikke gått bort ifra det, ser du. Jeg bare putter med P2, men jeg putter mye bedre med Keystone. Hvis du husker hvordan jeg putta på bølgene. Det var en helt annen historie. Mats sier jeg skal sitte. Jeg hadde airballene da, hvis det er det det heter. Jeg også. Jeg kan nesten, det er liksom sånn, jeg kan like godt gå for en skub, for jeg har like høy sannsynlighet for å treffe. Ja, det er P2 i hvert fall da, det er det jeg putter med nå. Ah, den satt! Hva skjer? Par! Fikk jeg det? God. Jep. Sånn går det når du heter Edvard. Ble det par frame? Det ble en par frame. Oi. Ok. Se hva jeg kaster. Det er justice for 8. gangen denne runde. Men det som er at jeg vil egentlig ikke kaste mer, men dette hullet må jeg kaste justice. Det er enten justice eller zone. Og ikke zone på det hullet her. Så da er det justice. Ah, den gjorde endelig noe bra. Perfekt. Det er ikke parked også. Kanskje jeg kan få en birdie? Du får en birdie, da. Med mindre det er dårlig. Det er bra det, også. Yep. Ja. Så greit. Men da, nå skal du kaste dårlig, så jeg liksom kan hente meg litt inn igjen. Nei. Jeg skal slå ny banerekord, tenk. Jeg tar deg på kongen av Big, så ikke vær redd. Hva, var det minus 80? Jeg caller det nå. Det er en bogey på smoothie. Men hva er hvor mange? Det er 12 hull? 13? Eller kanskje 14 da? Kan være. Og hvis da det blir 3 runder... Da blir vinnerrekord... Eller vinner... Skal bli minus 20. Ja. 20? 23. Minus 23, jeg caller det her og nå. Ja. Jeg setter den highlight-putten på siste hullet. Nei, er du gæren? Jeg gjør det for en chase-hull. Minus 15 på 14 hull. Wow, tap in birdie på oss begge. Åh, skal jeg ikke dytte den ut engang? Ja, ja, det var i hvert fall en birdie på meg. Starframe, dun dun dun. Hull 6, 7. 7, ja. Edvard, rett frem. Ja. Ikke her, noe hokus pokus. Nei, det er egentlig... Mats kommer ut og kaster putter her, det er egentlig et veldig bra play det. Men jeg tar midrange på, så jeg ikke må kaste like hardt. Det er bra, da. Fikk den ikke så breit som jeg ville. Men det er ikke over der, sånn som du var på Kongen av Big? Nei. Eller var det det på Kongen av Big? Du må prøve en putter, jeg også. Ja, den er det. Stopp. Ja, det er det den gjør. Den jeg har så mye disker oppi her. Da tar jeg jo en til. Pigg. Pigg? Jep. Følg med. Nå tøffer han seg. Mm.
Vicky hadde kastet pigg. Ja, ja. Men heter han Vicky? Det var veldig rolig. PA1. Jeg hadde ace-men på gamle hull 1. Jeg må bare få fram de to ace'a jeg har. Trynet er nesten i oppløpet, da. Det er det den gjør, den går rett. Jeg tar en siste. Da vil jeg ha en siste. Midrange. Driver. Kort. Det som er litt bom, er at jeg ville jo egentlig kaste en KC-rock her, men den mistet jeg på fortet i går. Gjorde du? Ja. Gikk ganske dårlig på fortet. Jeg lå pluss 5 etter første 7 eller noe. Endte pluss 6, da. Oi! Du ser ikke den disken igjen, vet du. Hvilken disk var det? Valkyrien til Vetle. Nei. Den her leter jeg ikke etter en gang. Ja, men den heter jo The Valkyrie, eller hva da? Den practice runen der har inntil videre ikke blitt veldig mye bedre enn forventet. Jeg synes den har gått ganske bra. Ja, sånn, Mats spiller greit. Glemte jo at Mats var her også. Neida. Ja, du får bare klippe vekk meg. Nei, du trenger ikke det. Og så klipp inn Jon Eivind eller noe i stedet. Kan lime på noen andre sitt ansikt på meg. Jeg tror det handler om at vi ikke har Tobias som catchcam. Og det gjør meg litt sånn ubekvem. Hva da? At vi ikke har Tobias som catchcam. Åja. Hæ? Ja, jeg vet, og det var veldig beroligende. Så jeg savner han da. Får vi åpne opp at denne mikken min enda tar opp lyd. Hører meg sikkert uansett, for jeg snakker høyt, men... like greit, liksom. Kurva, står ikke den litt lenger oppe nå? Nei, for jeg tror den står nærmere, den der. Holdt på å si pølsa, vet ikke hvorfor jeg... Oi. Du har byttet putt, Mats? Ja. Det stemmer. Funker greit. Hæ? Funker greit. Nei. Jeg burde kanskje ta hint i av etter hvert. Eller hva? Neida. Jeg har troa på den straddleputten her. Hvordan var ikke den i? Ja. Oi! Herregud. Ser du hvor mye kraft jeg putter med, eller? Du så, den der så litt så svak ut på kamera, men... Sånn. Perfekt. Ja, men sånn sett er jeg fornøyd, for det var egentlig en putt som faktisk var ok for en gang skyld. Jeg har ikke hatt mange av de i dag. Tipp topp. Jeg har ikke så mye midrange egentlig. Jeg har trusten, men den er ikke så understabil. For nå har vi... Nei, dette er jo egentlig veldig likt som det forrige, bare at jeg har laget en mando, så du kan ikke gå høyre gapet. Du må til venstre. Ja. Så jeg kommer til å kaste en drift. Får jeg tak i en midrange eller noe? Eller bare ikke mister diskene mine, så kaster jeg sikkert noe annet her. Tiden er egentlig der, men det er sånn oppoverbakketid, og det vil vi ikke ha. Mando-bom? Ikke nærheten der. Det var mando-treff. Jeg trodde den var bra. Men... Gå i. Var ikke i nærheten engang. Så langt inn. Grunnen til at jeg kaster dårlig i dag, det er så ingen av forventninger til meg når det er turnering. Mats, han går på den tabben. Han har litt sånn... Folk forventer noe av han. Han kommer inn i turneringen med et håp. Og så knuses jo det når han kødder til på hull 1. Mens jeg spiller bare safe. Litt underdog. Tror dette blir en sånn der lykkehistorie for min del. Ja. Så jeg gleder meg til en av de helgene fremover når vi skal ha turneringa. Ja. Men... to uker til? Ja, ok. Nå har vi heftig program fremover. Ja. Klubbmesterskap i Lillesand neste helg. Ja. Så Bogey Boys. Og så Bogey Boys, og så Sandnes. Norges Cup. Og så... Og så... Battle of Agder. Men den skal vi filme, Bogey Boys. Det blir bra. Det blir gleder vi oss til. Det blir veldig bra. På banen her? Det er nice. Fordi at
så blir det i hvert fall noe bra å se på. Nei, vent litt, Matt spiller bra. Sorry igjen, Matt. Pyline P2. Jeg føler ikke jeg har lengden på straddle. Jeg tror egentlig jeg har det, men jeg føler det ikke. Så da går vi for noe annet. Åh! Det er så dårlig også. Jeg synes det var så kult. Oi. Easy birdie. Ja, med thunderbird. Ja, ok da. Ja, ja. Nei, jeg må sette den. Oi, så. Matt, jeg har jo ikke så der på bomben. Nei. Hva sa du? Hæ? Ok. Jeg går for ny uke igjen. Her så skal du til venstre for Mando 3. Så skal du ned til gamle hull 1-kurva. Men dette hullet her var vel forrige gang også? Da gikk jeg på en double bogey. Første runde, det vet jeg. For da bomma jeg Mandoen. Men du vil egentlig så tett som mulig på Mando 3, og så håper på å parke det. Ja. Eller ace det. Ja, du kan velge det. Men det gjør du nå, så det... Det var ikke dritt langt unna. Det var litt svagt, egentlig. Er det noe OB her? Jeg traff linja veldig bra, men jeg var litt svak, så jeg kom ikke langt nok. Litt kort? Ja. Litt kort. Vi kan bare prøve en til, for da skal jeg også en til. Ja, Matt spiller jo bra. Oi. Det var en real du får ikke klippe ut e-kast ut fra alle kastet der som minner med. Her har du da ace-disken, Vettel-Salten-disken. Så det er da Vettel sitt PDGA-nummer, ikke mitt. Ace! Ja, men den har potensialer. Nei. Og park da. Min forehand, den er sånn, noen ganger så har den lyst, andre ganger så er den litt sånn sinna. Vi får se hva den er når turneringen kommer. Det er ikke så farlig for meg, egentlig. Holdt jeg på å si hvordan det går, det er det jo. Jeg må jo vinne. Sammen med Mats, og Vettle, og alle Bogey Boys, for det er det viktigste. At det er det gøy. Vinnere. Ja, men der tror jeg jeg ligger. Tror jeg ligger bak han, med en seier. Så det er... Det er skuffende. Men, jeg tar med at... Jeg tar med at, se. Det er litt sånn aldersforskjell på oss i Bogey Boys. Hvorfor tok du den? Så vet, for at du skal ikke kaste fra den. Jeg skal gjøre det. Sorry. Lavrans og Vettle, de er jo 04, altså 2004. Og jeg er Mats og Tobias og Jon Eivind og Sigurd og sånn. Vi er 2005. Så jeg er den første 2005 som har vunnet en Bogeyboy-turnering da. Og det må jeg bare få fram. Jeg måtte bare få det fram ut fra at det går så dårlig nå. Nei, det er så... Den var litt lav, Mats. Herre, mann. Men det er ikke sagt at jeg setter putten min. Det blir nok et layup. Oi, den er jo lang. Ja, men nå kommer jeg til å sette den uansett. Er det mulig, altså? Oi, det er så himla. Replay på da, putten min? Ja. Var bra. Skjønner du ikke hva du mener? Hvordan, altså den var så dårlig putte også egentlig. Ja, men jeg trodde den var alt for lav. Den var. Ja, men. Jeg skippet jo gi. På den? Ja. Det fortjener en dislike. Jo. Hull 10. Der ser du kortet. Dobbel Mando der. Det hullet her kommer også, det her kommer også til å skille ja. På Kongen av Bygd. Ja. Mulig å ace, mulig å få dobbel bogey. Eller mulig å få birdie da. Men... Ja, og birdie.
Ja, så er det mulig å øyse. Ikke det at jeg øyser, men jeg nesten. Hvordan er det mulig å øyse? Det er ikke noe gøy for meg. Jeg spiller jo så dårlig. Altså. Treffer han mann nå. Du må la meg kaste først, Mats. Ja. Treffer jeg? Nei, så klart ikke. Du traff jo mann da. Du var igjennom. Det var sånn halvveis. Bum, bum, bum. Bra. Jeg har gitt opp. Hva er det han der holder på med? Er du annet mot genser? Genseren er litt stor, altså. T-skjorte kaller seg. Det var litt deilig, det er bedre at den er for stor enn for liten. Jo, men den er litt liten, så ser man musklene mine. Den var veldig liten for at man... Nei. Ja, nå går vi egentlig bare ned til neste tid, gjør vi ikke det, Adolf? Hæ? Jeg gjør i hvert fall det. Nå blir han der mer og mer cocky. Da går vi bare ned til neste tid, Edvard. Jeg gjør i hvert fall det. Våt peto. Det er litt spennende. Ja, jeg har ingen grep. Eller jo, jeg har grep, som hvis jeg setter den her nå. Ja. Nei, jeg hadde ikke grep. Å, den ruller. Å, den ruller. Å, den ruller. Ja. Det ble en interessant runde for min del. Skal jeg bare sette den? Petoen er så godt at jeg putter på med en PA1. Det var nærmere enn jeg har vært med petoen i hele dag. Det verste. Ja, ja, da ble det en bogey på meg. Vi går videre. Jeg tenker ikke. Åh, jeg nekter. Det er bra, Edvard. Du skal ha hullet. Hull 11. Par 3. Rett frem. Mando der. Venstre. Men litt, du ligger i rute for å ta banerekord, da. Og så gjør han det. Det blir en gøy practice for Mats å se på, hvertfall. Ok, methoden til Mats. Åja. Ja. Det kan bli gøy, da. Kan det. Åh, men det er så dritt at ikke det er tull der lenger. Ja. Det er så dritt at jeg spiller så dritt. Ja, det synes jeg også ganske dritt. For da føler jeg meg litt sånn god alene. Og det synes du er dumt? Ja, det er ganske kjipt. For at da... Du synes litt synd på meg? Da får du ikke liksom delt gleden av å spille bra. Nei, det som er at jeg vil jo ikke deg noe godt akkurat nå. Nei. Jeg vil jo at du skal drive deg ut på de to neste. Ja, ja, det vet jeg. For jeg har jo banerekord. Ja. Sånn, jeg kommer til å bli ganske glad da, hvis det går dårlig for deg. Ja, men det er to hull igjen etter dette. Ja. Og jeg... Siste hullet er rett i et tre, så det er ikke ja, farlig. Ja, jeg kommer ikke til å ta banerekord. Nei, jeg er ikke redd for det. Jeg kommer til å tangere. Kanskje. Er du heldig, så får du minus 5. Ja. Wow, her har vi skuben. Det kommer til å bli noe det bedre jeg gjør i hele dag. Det kommer til å være nærme på en putt. Det er bra nå. Jeg orker ikke mer. Åh, jeg stod for tidlig, ass. Tapp inn på meg. Kan ta ned kameraen, da. Jeg må. Hull. 12.
Pluss en. Eller ja. 12. Det er egentlig ingen, eller det er bare rett frem. Litt venstre. Mange trær å treffe. Mange blader å treffe. Ja. Så han treffer 3 nå. Nå var siste gang du spilte sånn her, Mats. Hæ? Hæ? Der! Ikke 3 der heller. Jeg treffer jo ikke trær. Det er derfor jeg går så dårlig med meg, for jeg må jo ta liksom, det dårlig for å spegge. Ja, men det er et skip. Ah! Det er et skip play her også, er det ikke det? Jo da, det er et forearm play rett i kurva også. Ja, men nå skal jeg vise skip play her. Tror ikke jeg kan være med mer. Jeg legger opp som practice rounder. Oi. Den er lang. Den var ikke skip engang. Den var ikke skip engang. Nei, litt meningen med skip play er at den skal skippe også. Ja. Ah. Ja. Har de? Ja. Det blir heftig. Jeg må egentlig stoppe å kaste, for jeg gjør det bare kleinere og kleinere for meg selv. Ja. Nei, jeg får kaste siste hull, og jeg får avslutte med en dårlig putt, sånn som jeg har puttet hele dag. Ta med litt puttere, prøver å se proff ut. Mats, jeg setter den. Oi! Nesten. Ja, men faktisk den jump-møtten, nei, noe av det nærmere har vært i dag, så det var jo... Mats med enda bogey. Han hadde fått nok av det i dag. Ja. Fikk faktisk et par da, så ta med det. Veldig bra. Au. Bare se du, Mats. Jeg vedder på at jeg kan sette den putten her i blinde. Ok. Det har liksom ikke så mye å si om jeg ser eller ikke. Nei. Se. Hva for nærmere jeg har vært i hele dag da. Den! Sånn, jeg har fått ut aggresjonen. Da er vi klare for siste hull. Let's go.